traff litt bedre nå med en dekkblanding som helt klart bedre enn det vi kjørte med tidligere i dag, så vi driver og tester litt, kanskje feil arena, men vi må bare prøve, vi må tro det. Beste til forløpet, hva tror du det holder til? Nei, jeg kjenner at vi har mye mer inn, så jeg helt sikker på at det kommer til å gå fortere, men jeg vet i hvert fall at vi med nå, og det veldig, veldig viktig for meg. Og da det Terje Vårstad med kanonen, BMW-en som går i kommando her nå. Og har med seg Dag-Inge Myrseth i BMW-en, også har vi Thomas Tørnby og trønderen som ligger på en tredje. Men det Hadland, men han kjører jo for Terje Vårstad. Og her han i støte. Han håper på at det skulle bli tørrere, for han var ikke særlig fornøyd med at det var vått på morgenen i dag. Da var han ikke i støte, men nå han tilbake igjen der, som han skal være. Terje Vårstad, Gardermoen, kjører for arrangørklubben altså. Så har vi Thomas Tørnby som virkelig begynt å gå bort på seg. Nå har Knut Ove kjørt bra! Det ikke noe tvil om Knut Ove. Du har greppet på Terje Vårstad forløpig, du! Du har det! 1.13,95 hadde du, 1.14,35 hadde Terje Vårstad. Og så har Knut Ove trønderen 1.48,48 i tredje passering. Hva klarer Terje Vårstad der da? Vi ser Terje Vårstad! Og er foran. 1.48,44. Der har Terje Vårstad et lite overtak på trønderen nå. Og da spørs det, hva klarer han å gjøre når han skal innom alternativet der nå? Thomas Tørnby ligger stadig på en andre. Thomas innom alternativet. Myrseth kommer der og kommer fort også. Det to BMW-er i tet, men det Terje Vårstad som fører han. Og vi skal under 2.25,49. Og du, Terje Vårstad, du en rev, du. Du klarer det på 2.26,17. 2.26,17 og går i tet med det. Neida, han ikke så pratsjuk heller, den der gutten der. Nei, jeg tror jeg er lettere å prate med Knut Ove, ja. Ja, jeg tror nok det. Det nok det. Vi har et gjeng i Røverblata igjen, dere. Og her det Stian Haugan, Engelsvold og Østereng. Men det Stian Haugan som tar det lengste strå der med sin Citroën. Ja! Vatte dobbelt i bakle forrige her nede på Varna. Nå han i støt igjen. Notaten-kjøreren med Rune Engelsvold jagende bak. Gardermoen-kjøreren. Så går Østreng innom alternativet. Ja, Haugan, hva åpner vi på da? Det det som frågan nå. Henger bra på. Andre tid på Stian Haugan. Så langt. Det de to, Østreng har liksom sleppet litt grann taket. Hva gjør Runegård på alternativet? Østreng har vært der. Da kommer det ikke fort nok til å klare Engelsvold, men de to kan nærme seg igjen. Kan det bli mer spennende enn sånn? Trapp en ny passering med Notaten-kjøreren. Gjør 1.13,95 nøyaktig samme tid som Børseth. 1.13,95, han har nøyaktig samme tid som Børseth. På andre passeringen her, Stian Haugan. Ja. Kommer han over der. Tunnelen igjen, eller du kan. Frem til en ny passering. Det er 1.47,24. 1.47,24 er foran. Godt i ledelse her nå på 1.47,24, Stian Haugan. Nå har han bestetida i lomma så langt. Skal vi gjøre minste kroppspringet på alternativet nå, så bør det kunne gå. Jeg tror ikke de bak der nære nok til å
tukle med Haugan her nå. Nei da, det ikke det, skjønner du. Han raskt ute igjen der. Og på vei til å sette beste tid her nå. Kommer han på de siste meterne. 26-17. Inne der. Og han gjør det. Stian Haugan. 2-24-23. Bare å gratulere. Rune Engelsvold.